Forskjellet seg ganske bra hjelpesider. Så hvis du søker på dem, så finner du svar på det meste du trenger å vite. Hvis du behersker engelsk ganske bra. Og en av de tingene vi ønsker å vite først er jo hvordan man lager de enkle spørsmålstyper. Så de har en hjelpesida som handler om å lage enkle spørsmålstyper, og så har de en spørsmålsida som handler om å lage mer komplekse spørsmålstyper. Altså vanskeligere spørsmålstyper. Så vi ser først på de enkle spørsmålstyper. Her er multiple choice, det har vi gjort før. Du skriver det som er riktig først, og så det som ikke er riktig etterpå. Hvis du skal lage et spørsmål der flere kan være riktig, så bruker du det her stikkordet foran. Det riktige svaret. For da vet grensesnittet at de svarene du oppgir der i denne correct answer-boksen er de som er riktige, mens de som er i de andre boksene her er de som er feil. Så det her er deres måte å lage et flervalgsspørsmål der flere kan være riktig. Og eleven som gjør testen vil få rett hvis han eller hun velger en av de riktige alternativene. De har jo et eksempel her. Hvilke av disse fuglene kan ikke fly? Vi kan bruke deres eksempler når vi fortsetter. Jeg hadde egentlig tenkt å lage en test her om jorda. Vi har begynt på det, men det tar litt lang tid, så vi bare bruker deres eksempler i sted. Så du kan da bare kopiere det her. Det er akkurat det der stikkordet med kolon og to skråstreker som må brukes før du for å få til den spørsmålstypen. Altså når jeg trykker på add new question, så må jeg ha det inn her. Multiplem. Men vi prøver å skrive det på norsk. Pingvin. Så skal det være kolon for det neste, som er ostrich, som er struts. Det var vel hvilke av disse fuglene kan ikke fly? Ja. Hvilke av disse fuglene kan ikke fly? Og siden to av dem er rett, så to, velg en. Velg en. To er riktig. Så du forklarer for elevene. Her, og så skriver du noen som ikke er riktig. Det vil si fugler som kan fly. Da kan vi ta stork. Da kan vi ta... vandrefolk. Så kan vi ta gråspurv. Det er strutsen og pingvin som ikke kan fly. Så kan man jo sette inn et bilde hvis man vil, men jeg tror ikke vi trenger det akkurat her. Kan hende at elevene må tenke litt lenger, så da kan de bare øke betenkningstiden til. Så det var hvordan man lager et spørsmål der flere kan være riktig.